Ja, winter is coming, dere. Tusen takk for anledningen til å snakke om en veldig viktig sak til dere i dag, og god morgen alle sammen. Et av de største og mest spennende prosjektene som jeg fikk ansvar for da jeg for 5 år siden begynte som leder i Statsbygg, det var nytt nasjonalmuseum. Og det er et viktig bygg for landet, men det er også et av de mest klimavennlige byggene som blir bygget for tida. Og målsetningen vår er at vi skal kutte klimagassutslippet med 50% på det museet. Og akkurat nå nærmer vi oss ferdigstillelse, og vi jakter de 2-3 siste prosentene for å komme dit. Og der har vi satset på 3 ting. Det er materiale, miljøvennlige, bærekraftige materiale som varer lenge, og som heller ikke slipper ut giftige gasser som ødelegger maleriene, sjøvann som energikilde, fornybar energi både til varming og kjøling, og en lokalisering, en beliggenhet som ikke genererer transport, og hvor all transport til og fra kan tas med kollektive løsninger. Da er vi inne på de 3 viktige tingene for bygg med lavt klimafotavtrykk, materialbruk, energibruk, lokalisering. Og det er et future-built-prosjekt som vi håper skal ha de aller beste løsningene og ligge i front teknologisk i forhold til klimafotavtrykk i Norge i dag. Og da er spørsmålet til dere på morgenkvisten og utfordringen dere får. Hvor mange slike bygg tror dere vi må bygge for at vi skal nå målene i Parisavtalen? Svaret er, som jeg hørte noen sa, ingen. Null. Med 2 streker under svaret. Og dere som sitter her og representerer byggenæringen i stort, må forvente at kravene til vår næring for å være med på å løse klimautfordringene, de vil øke. Byggenæringen er en klimaversting, og det er noe vi har visst lenge. Dere vet at bygg står for ca. 40% av klimagassutslippene i verden. Et av innsatsfaktorene, betong for eksempel, står for 5% av hele verdens utslipp. Og så skal vi legge til i all rettferdighet at betongindustrien er kanskje en av de mest fremoverlente industriene i forhold til å drive klimaeffektivisering av egen virksomhet. Så det skal de ha, men det viser omfanget av utfordringen vi står ovenfor. Og i Norge har det vært sånn at måten vi måler å kjøre klimagassregnskap på, det har gjort at hverken byggematerialene eller hvordan vi bruker den rene energien vår har gjort særlig utslag på klimafotavtrykket. Og derfor har byggebransjen i Norge sluppet ganske billig frem til nå. Det kommer helt sikkert til å endre seg fremover. Ved jevne mellomrom så treffer jeg mine kollegaer i europeiske land, og der er vi fra Norge i en særstilling. Når vi forteller om aktivitetsnivået vi har på nybygg i offentlig sektor i Norge, så rister alle mine europeiske kollegaer på hodet og skjønner ingenting. Der er det sirkulær økonomi, det er avhending av lokale, det er mer effektiv bruk av de bygningene man har, arealeffektivisering, som står øverst på agendaen hos alle våre søsterorganisasjoner. De er opptatt av rehabilitering, ombygging, og nye og endrede krav. Og EUs nye bygningsenergidirektiv stiller ekstremt strenge krav, både til energibruk og utslipp fra bygg. I praksis så betyr det nullutslipp innen 2030. Og som vi var inne på, altså selv om hvert eneste bygg som vi oppfører i Norge frem til 2050 er et plusshus, så kommer vi ikke til å være i nærheten av å kunne løse 1,5-gradersmålet fra byggenæringen. Hvert år bygger vi omtrent 5 millioner nye kvadratmeter næringsbygg i Norge. Cirka 5 millioner. Og både i Europa og i Norge har vi etter hvert ganske gode data på hvor mye av disse byggene som er i bruk hver dag. Og hvis vi ser på standard kontorbygg som dere har hjemme hos dere selv, i løpet av arbeidstida, ikke sant? Hva er omtrent bruksprosenten på de byggene vi har, tror dere?
50%, det pleier vi å si. Litt konservativt. Målingen viser at det antageligvis ikke er så høyt engang. Det er ofte nede på 30-40%. Det er et kjempetankekors. Både et økonomisk, men også i et bærekraftsperspektiv, så er det et kjempetankekors at 50% av lokalene står tomme til en hver tid. Og det kommer til å være sånn at de aller fleste bygg i Norge er eksisterende bygg. De representerer også store klimagassutslipp, men de er allerede tatt. Og i EU-direktivene som nå kommer, så kommer det strenge krav både til avfallshåndtering og energireduksjon i eksisterende bygg. Og det må byggebransjen forberede seg på. Vi tror at byggebransjen må gå fra nybygg til rehabilitering. Og det må vi også som bestiller være med på å påvirke tempoet i den omstillingen. For vi kan ikke nybygge oss ut av klimakrisen. Og et lite bilde hjemmefra. Hvordan har vi det på jobb, dere? Men tenk nå litt på hvordan dere bruker kontorlokalene. Liten historie for min egen del. Da jeg begynte i Statsbygg, så fikk jeg et stort hjørnekontor med et eget forværelse. Jeg hadde ikke engang en egen dør, skulle det vise seg. Det fikk jeg satt inn etter hvert. Tross alt, som sjef for Statsbygg, så hadde jeg myndighet til det. Men det slo meg veldig fort at dette var en veldig lite hensiktsmessig måte for oss å jobbe på. Vi gjorde om måten vi brukte lokalene våre på, flyttet ut i aktivitetsbasert landskap, fikk mye bedre dialog på tvers, mye kjappere beslutninger. Jeg ble mye tettere på det som egentlig skjedde, mye lettere å drive virksomhetsledelse når du sitter sammen med folk og vet litt grann om hva som skjer. Og når jeg nå reflekterer over det og ser tilbake på det, så er det sånn at jeg sitter på den stolen der som jeg bruker oftest, på plassen min da, cirka en dag i uka. Kanskje to, men aldri mer. Og sånn er det mange som har det. Og spørsmålet er jo, trenger vi da alle disse store kontorene når vi er der? De fleste av oss er jo her. Vi er rundt og snakker med folk, eller vi jobber på farten. Jobber hjemmefra for den saks skyld. Så det skjer noe med kontorbrukene våre, og det må vi ta inn over. Vi må bruke lokalene våre mer effektivt. Og det er en av de store utfordringene til byggenæringen nå. Det er hvordan skal vi utnytte bedre de byggene som står der. En annen ting i det perspektivet der er at de beste tomtene er også tatt. Det er kanskje en dårlig nyhet, men sånn er det. De beste tomtene er tatt for lenge siden. Så nybygg blir ofte dyrere, ikke sant? Og mer krevende fordi de gode områdene er allerede belagt med bygg. Sånn er det. Det er egentlig fascinerende å se hvis en reiser rundt i gamle kulturlandskap og ser hvor mye de visste om lokalisering for 300-400 år siden, og ser hvor de gamle tuftene ligger, hvor godt de er plassert alle sammen. Men det er et annet innlegg. Så vi må nå, som alle andre bransjer, da, tenke lønnsomhet, og ikke bare økonomisk. Vi må tenke lønnsomhet per kvadratmeter lokal ut fra et klimaperspektiv. Alle nye prosjekter må ha et klimabudsjett, og det må være positivt. Vi må flytte fokus fra nye bygg til eksisterende bygningsmasse, og i mye større grad spørre oss om hvor mye trenger vi egentlig å bygge. Kan vi lage gode løsninger i de byggene vi allerede har? Og det må være prestisje knyttet til effektiv utnyttelse av eksisterende lokaler, smart bruk av de ressursene vi har, og ikke bare snorklipping og nybygg. Og vedlikehold og oppgradering må inn som premiss i all utvikling og eierskap, slik at vi unngår etterslep. Og for oss i Statsbygg, som forvalter en svær eiendomsmasse på vegne av fellesskapet og store verdier, så er det jo veldig viktig at disse eiendommene ikke blir stranded assets, som om 10, 15, 20 år er helt utdatert, fordi at ikke de ikke tilfredsstiller klimakravene eller ikke kan brukes av samfunnet. Veldig viktig, og veldig viktig del av formuesforvaltningen, vår felles formueforvaltning, at vi evner å transformere disse store eiendommene. Og vi tror det er en bonus også, for vi tror at dette vil i større grad etterspørre håndverkere og spesialkompetanse for norske fagarbeidere. Det blir mer krevende og også mer interessant å jobbe med rehab og ombygging enn å bygge nytt som stort sett kanskje er prefab. Og vi tror at næringen trenger en kompetanseutvikling. Når vi er i teknologihovedstaden Trondheim, så er det også fint å kunne adressere det. Jeg tenker både for arkitekter, for ingeniører, for fagarbeidere, så må det være prestisje og satsing på kompetanse knyttet til rehabilitering og utnyttelse av eksisterende eiendom. Det offentlige Norge er uten sidestykke den største bestilleren av nye byggverk.
Og dette tror jeg alle sammen har kjent på kroppen. Hva er det en ordfører vil ha? Eller hva er det en minister vil ha? Eller en bedriftsleder for den saks skyld? Hva er det man vil ha? Man vil gjerne ha et signalbygg. Man vil gjerne ha et hovedkontor eller et rådhus og noe snorklipping. Det er ikke så ofte det er snorklipping på glimrende energieffektivisering i eksisterende bygninger. Det er ikke fullt så sexy. Det burde det vært. Det burde det vært. Det er fristende å bygge noe nytt. Da får du oppmerksomhet. Det virker. Så derfor er avslutningsvis min utfordring til byggebransjen, det er hvordan skal vi løse behovet som politikere og ledere har for å bygge monumenter og signalbygg, og bygg som skal løfte aktiviteten til byen, eller næringslivet, eller virksomheten. Hvordan skal vi få det til i eksisterende bygningsmasse? Og hvis vi greier det, så er vi mye nærmere Parisavtalen, mye nærmere 1,5 graders målet. Tusen takk for oppmerksomheten.